Hvor mye har du i koseklyper nå? Jeg har 15. Ja. Da er det middag om ca. 10 minutter, så du kan ikke sette noe. Louise rekker litt pastamiddag med mamma og lillebror før fotballtrening. En vanlig hverdag som for andre 13-åringer. Men Louise må gjøre litt mer forberedelser fordi hun har diabetes type 1. Jeg drasser jo med meg på flere ting, og så um, sjekk, må jeg alltid gjøre ting før jeg spiser. 400 barn og unge får diabetes type 1 hvert år. Og må få insulin tilført resten av livet. Som Louise kan de fleste leve som vanlig, men hverdagen må planlegges. Hun sier ofte at man må bli venn med diabetesen sin, ikke uvenn. Man må liksom bli kjent med den og ja, rett og slett bli venn. Vi er uvenner noen ganger. Ja. Det er vi. Hun har noen ganger lurt på hvorfor det var akkurat hennes datter som skulle få sykdommen. Er det noe man har gjort, eller var det noe under graviditeten, eller ja, var det en virusinfeksjon. Nå har en gruppe forskere med base i Norge kommet litt nærmere et svar. Noe skyldes gener, men ikke alt. Forskerne har derfor undersøkt nivået av miljøgifter i blodet til barn med diabetes, og i en kontrollgruppe som ikke har sykdommen. De hadde enn de som hadde type Deretter undersøkte de hva som skjer med cellene som produserer insulin, når de blir tilført miljøgifter. Så vi så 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 vi en kraftig uh, påvirkning av miljøgifter. Så cellene kunne ikke produsere så mye insulin. De fleste miljøgifter, som PCB, er allerede forbudt i de fleste land. Men alle land følger ikke opp reglene, og mange av de gamle miljøgiftene tar lang tid å bryte ned i naturen. Det viktigste vi vi har har funnet nå er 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 at en en faktor i miljøet som som er miljøgifter, som miljøgifter kan bidra til type type N-diabetes. N-diabetes. Dette er på en måte noe noe nytt, og noe som vil kanskje åpne eh, noen dører for å bedre forstå eh, type Oppvarmingen er i gang, og Louise sjekker blodsukkernivået en gang til. Marte Frigstad er glad forskerne nå forstår mer av sykdommen til datteren. Det det er mange barn i Norge som får det nå. Flere og flere hvert år. Så Jeg håper at vi kan finne mer ut av det.